Skal vi se. Bare få justert det skikkelig nå, så nå er vi... Der var bildet sånn som noenlunde. Hallo, god morgen. Klokka er 10, og ble litt stresset i dag, men det gikk seg til. Så jeg håper du er på. Der ser jeg den første klikker inn. Rett og slett skal vi se, jeg må ha på lyden ordentlig. Her kommer lyden. Se her, ja. God morgen, alle sammen. For noen av dere er det kanskje langt på dagen, men for andre er det bare akkurat at dere har stått opp. Eller kanskje du ikke har stått opp helt hjemme den gang. To minutter før jeg skulle trykke på knappen her, sånn, så fikk jeg spørsmål. Så hvorfor kan du være så snill og ta nådvær igjen i dag? Så jeg har tenkt å gjøre det på slutten av sendingen, tenkte jeg. Så hvis du har lyst til å være med på det, så er det bare å finne fram det som... trengs. Det var veldig sterkt forrige onsdag når vi tok nødvær sammen. Så, og jeg kjente det preget hele dagen min. Så vi skal gjøre det på slutten av denne sendingen også. Siden ja, jeg snur meg fort rundt. Når vi først da får muligheten, så er det veldig bra med innspill fra dere som er der ute. Ja, så... På to minutters varsel så fant jeg fram det jeg trengte til å ta nådvær på slutten av denne samlingen. Så da, hvis du har lyst til å være med, så vet du hva som skal skje i hvert fall. Så ja, jeg bare venter på at dere skal komme på, flere av dere. Jeg regner med dere har det bra. Sånn her på Østlandet så har vi jo, vi har jo strålende vær. Det er jo, liksom, det å våkne opp til fint vær hver eneste dag, det er ganske spesielt. Og jeg har også fått noen, bilder fra nord også, som virker som om det er folk som opplever fint vær der oppe også. Også en del bilder hvor, rett og slett, hvor jeg ser at det er, det er i ferd med å smelte snø, i hvert fall selv om det er mye som skal smeltes. Men det er ganske utrolig hvor fort det går. Når, jeg husker sånn før, sånn hjemme da, når det lava ned med snø igjen og igjen og igjen, så tenkte jeg det tærer på den gamle snøen, og da går det fortere. Det var i hvert fall min greie da. Godt å se dere komme på den ene etter den andre her. Koselig å se navnet popper opp. Jeg sier ikke navnet deres høyt av forskjellige årsaker, men hvis du kommenterer, så sier jeg navnet ditt høyt hvis jeg ser det da. Jeg ser Karen Therese er på, hei, god morgen, og Marianne er på, hallo. Så jeg skal ikke drive og si hei til absolutt alt og alle hele tiden, men jeg skal i hvert fall, ja. Jeg måtte liksom... kave meg til og rydde litt på kontoret nå, for at jeg tenkte, kjære venn, dere ser jo alt jeg har her inne. Så jeg tror jeg har fjernet mesteparten av rot nå, så ikke du ser det, bortsett fra at jeg ser selv at jeg har litt ting jeg tenker, åh, den burde jeg flytte på, den burde jeg flytte på, men nå må jeg konsentrere meg om det jeg faktisk skal gjøre, da. Så det er veldig, veldig godt å se navnet deres. Grunnen til at jeg ser til sies her er at jeg har skjermen, PC-skjermen min ved siden av meg, sånn at jeg har muligheten til å... God morgen, Lisbeth! Sånn at jeg har muligheten da, til å se kommentarene, og forhåpentligvis svare innimellom. Så jeg har liksom rigget meg til her på kontoret, og hvis du tenker, ja, det var jo døktig mørkt her, fordi at jeg har prøvd å sette på litt ekstra lys, men jeg har sola stående rett inn på kontoret her, og det blir så sterkt lys at jeg må sitte med solbriller, og det er litt sånn teit. Ok, nå ser jeg flere av dere har kommet på, så da tenkte jeg skulle etter hvert dele det som jeg har tygd på i det siste. Jeg hadde noen hos meg på Bibelgruppe i går, og tenker du kanskje, er det lov? Ja, det er lov. Det er faktisk lov å ha det, men det er lov. Men vi følger jo selvfølgelig myndighetenes anvisninger, så vi med det å holde avstand og så videre, men du kan samles inn til 5 stykker og holde avstand, og jeg har god nok plass til å gjøre det, og det har vært utrolig berikende. Og vi har gått gjennom, vi har ikke kommet så veldig langt da, men vi har i hvert fall kommet litt i gang med romerbrevet, og det er veldig godt å bare kunne se folk.
og kunne dele litt liv og tanker og ord og så videre sånn. Ja, god morgen, Id. Tor Øystein, god morgen. Godt å se at dere på. Ok, så grunnen til at jeg nevnte det var det at, at jeg begynte å snakke med om noe der, og da ble jeg ganske ivrig og ganske gira, så tenkte jeg, det her det har jeg lyst til å snakke med deg om. Og bare så du vet det, så var det spørsmål 2 minutter før sending om vi kunne ha nådvær på slutten i dag, og det skal vi ha, så hvis du vil være med på det, så er du hjertelig velkommen. Hvis ikke, så er det helt i orden det også. Det som, hvis du har sett på plakaten for sendingen i dag, så står det, så var det et lite bilde der som sa liksom normal. Og så var det sånn liten indikasjon på det å trykke på den knappen, normal. Og jeg vet i denne tiden her sånn, så har vi, er det veldig mange mennesker som sier, åh, jeg gleder meg til vi kommer tilbake til normalen. Jeg gleder meg til å endelig ting skal bli normalt. Når ting blir normalt hele veien. Og det er jo også da en del forkynner og sånn som har sagt at ja, jo da, det blir en ny normal. Og det er veldig, veldig sterkt. Men så tenker jeg på det her med normal. Hva, har vi mistet noe? Er det noe vi bør gå tilbake til egentlig? Bør vi gå tilbake til den normalen som vi har hatt? Jeg skjønner jo det at det er, for noen så er dette her faktisk en fantastisk tid, en helt nydelig tid, en tid hvor de kjenner at familie styrkes, de kommer sammen, de kjenner at troa styrkes og alt sånt. Men for andre igjen så er det sånn, åh, jeg skulle ønske jeg bare, kunne vi ikke bare gå tilbake til sånn som det var, kunne vi ikke bare gå tilbake nå? Og så tenker jeg, er det det vi vil? Min hverdag før dette viruset slo til, det var en evig sånn, hvordan skal jeg få tida til å strekke til? Det var en, skal vi se, nå får jeg en melding hvor, jeg, det er ikke så lett å få lest disse meldingene samtidig som jeg er på, vet du, der. Hva trykker du på for å komme inn på? Det? Ja, det var jo lett da. På siden min, er det noen som kan fortelle han, Kristin, hvordan du kommer inn på siden min? Hvor var jeg nå? Dette er helt ut. Det er godt, det er menneskelig. Jo, dette med normalen, da. Hva var normalen i de fleste kirkebygg i Norge? Hva var normalen? Normalen var jo stort sett det at vi gjør som vi pleier. Vi har våre samlinger, eller vi lar være å komme, eller vi kommer akkurat som det passer. Det var normalen. I hvert fall på en del steder, da. Så var det normalen. Når årsrapporten skulle være, så var det stort sett liksom, ja, et normalt godt virke. Det er så og så mange døde, så og så mange født, så og så mange. Altså, normalen. Og jeg tenker, har jeg lyst til å ha det som min standard for normal fremover? En av grunnene til at jeg tenker på det her, altså, det blir jo litt sånn virvar her da, men allikevel så er det sånn, så nå håper jeg noen har svart Ann-Kristin på dette. Hun lurer på hvordan hun kommer inn på siden jeg er på Face. Jeg vet ikke helt hva hun har trykt på, men hun kommer vel inn etter hvert. Jeg tenkte på det her, når jeg tygde på dette, så tenkte jeg at hva med at vi kanskje er i ferd med å komme inn i Guds type normal? I Guds type normal, der er, altså hvis du leser Bibelen, så finner du en helt annen type normal. I Nytestamentet så finner du en type normal som er langt over det jeg ser i Norge i dag, som jeg ser i vårt land i dag. Guds normal er en normal som er langt borte fra hva jeg ser. Vi ser noen små glimt da.
Men Guds normal er jo det at mennesket blir berørt av Guds kraft til frihet, til at folk blir løst fra alt fra røyken til fra sykdommer til absolutt alt mulig rart. Det er så mange mye. Jeg vet ikke, lengter du tilbake til normalen egentlig? Var du så bra der borte? Var du så bra der hvor du var? Unnskyld, stemmen er litt allergi på formeren. Det at kanskje det nå er på tide at den normalen som ligger foran oss skal inneholde litt bedre ting. Altså, jeg tenkte på det her sist, tenkte jeg at hadde jeg visst det som vi har nå, så kanskje jeg hadde gjort ting før. Hadde jeg visst at muligheten til å reise dit hvor jeg har lyst, eller muligheten til å oppleve den og den tingen. Hvis jeg hadde visst at den skulle forsvinne, hadde jeg da gjort det? Og veldig mange de venter jo nå liksom på at nå skal samfunnet tilbake til normalt. Det står liksom i media. Jeg blir gæren. Jeg er villig til å gjøre hva som helst for å komme tilbake til det normale, er det noen som sier. Hva som helst. Og det er de samme som kanskje satt og kritiserte både politikere og kirkesamfunn og sånt for bare noen måneder siden. De samme som satt og sa, nei, uff, det er så dårlig her, og dette liker jeg ikke, og hvorfor gjør de sånn, og nei, de burde gjøre sånn, og de som kjefter og smeller og styrer og ordner på alt fra samfunnet til kirke og alt mulig rart. Nå sier de, er vi tilbake til normalen? Noe må være normalt. I Bibelen så leser vi om for eksempel, vi har akkurat vært i påske, og vi har lest om utfarten fra Egypt. Og de hadde da vært i slaveri under grusomme forhold, ikke hatt noe frihet, ikke hatt muligheten til å leve sånn som det var ment i det hele tatt. De har da vært under et grusomt styre. Jeg trenger egentlig ikke å male det bildet. De hadde vært slaver i over 400 år, hadde de vært slaver, så jeg husker riktig. Og så kommer Moses. Og de hadde jo ropt da etter noe, at noe skulle skje, Gud måtte gripe inn. Og så kommer jo da Gud, og så griper han inn, og så fører han dem ut fra Egypt. Han fører dem ut av slaveri, han fører dem ut, og så tar det ikke lange tida før de begynner å surmule. Vi vil tilbake til kjøttgryten i Egyptens land. Ja, det er noe sånt nå. Ja. Vi vil tilbake til det normale. Fordi at det hadde vært normalt for dem i så mange år, så hadde det vært normalt at de var slaver. Det var det som var kjent, det var det som var trygt, det var det som var deres hverdag. Det var grusomt, men det var det de visste, det var det de kunne, og det var det de på en måte holdt seg fast til. Da. Så de ba jo egentlig om å få lov å slippe ut av det, men når de først slapp ut av det, så ville de ikke ha det. Gud var i ferd med å føre dem inn i en ny normal. Den nye normalen var at de var ledet av ham. Den nye normalen var at Gud ga dem mat. Den nye normalen var at Gud sørget for at de hadde både mat og klær og alt de trengte. Den nye normalen var at det var en skystøtte om dagen og en ildstøtte om natta. Den nye normalen var at de hadde løfter på at de skulle inn i det lovede landet. Det var det, og det var jo, måtte jo ha vært så fantastisk, tror vi. Men de surmula hele tiden. En periode var deres nye normal, og var det at det regnet manna fra himmelen hver dag. Jeg vet ikke hvordan det hadde sett ut her i vårt samfunn, men det var den nye normalen, rett og slett. Og jeg tenker, kanskje veldig unormalt, men for dem så ble det faktisk sånn at nei, vi er lei av det her. Nei, vi ikke av det heller. Til og med de gode tingene ble de leia. Og hele tiden så klaga de og ville tilbake til normalen, selv om den var ille. Ja, er det sånn så gærent den normalen vi lever i dag? Har du sett hvordan det er når du er ute i samfunnet? Ingen snakker med hverandre. Alle sitter på hver sin mobil og sin duppedings, og stort sett sikkert langt over 50% av befolkningen, hvis du er ute et eller annet sted hvor du er på reise, så har de da type øretelefoner, headset, et eller annet som de
hører på alt ifra en bok til at de ser på en film til et eller annet. De har ikke... Er det normalt? Er det normalt når mennesker ikke ser på hverandre og snakker med hverandre og ser at noen trenger hjelp? Er det normalt? Vil du ha det? En gang iblant, ja. Men skal det være normen? Jeg tror Gud er i ferd med å rett og slett komme og si at, vet du hva, nå vil jeg ha min normal hos dere. Jeg vil være den som setter standarden her på normalen. Og så, så begynner vi å kanskje protestere. Jeg leste i en bok, det blir noen bøker etter hvert, så jeg husker ikke hvilken bok, men det var i hvert fall i forhold til de gamle vekkelsene. Da. Og så var det vekkelsene som da var i Azusa Street, for det som er kjent med pinsebevegelsen, og Thomas Ball Barat, og Azusa Street, det er liksom på en måte pinsevekkelsens vogge. Da. Og der var det jo enorme tilstander, altså Guds herlighet, den senket seg døgnet rundt. Det var helt vanvittige tegn under og mirakler som skjedde der. Det var så, ikke sant, det er vittnesutsagn om rett og slett folk som ikke hadde, det en som ikke hadde en arm, det vokste ut en helt ny arm og alt mulig sånn forskjellig. Ganske ekstreme, ville ting, og Guds ånd var der så, og det var en frihet der sto, uansett hva slags hudfarve du hadde, uansett nasjonalitet, uansett bakgrunn, om du var fattig eller rik, om du var barn, om du var voksen, om du var gammel, uansett hva slags titel du hadde, så sto alle sammen, og de var sammen, de brydde seg ikke om hverken å konkurrere eller å debattere eller noe som helst. Det ble en normal i 3 år. Og så var det da mange som selvfølgelig ønsket å ha dette i sine menigheter, ønsket å spre dette, ha det hos seg selv. Så det begynte jo å spre seg i menigheter som var rundt der, fordi at de tok med denne, det de hadde fått da, når de var samlet, det tok de med. Og så begynte dette å skje også i menighetene rundt. Og så begynte folk å klage. Folk begynte å klage. Men tenk, hvorfor slutta det? Jo, folk begynte å klage. Folk begynte å klage og si at nei, vi er så lei av disse møtene som det skjer så mye. Vi vil tilbake til normalen. Vi vil ha normale møter igjen. Det begynte å skje utrolige ting hvor en hellig ånd bare fløyt over og folk opplevde Gud igjen og igjen og igjen. Og Gud var så nær, og han bare gjenoppretta familier, løste folk fra all verdens forskjellige. Altså Gud gjorde enorme ting. Guds nærvær var så voldsomt. Og så begynte folka å si... Nei, nå er vi lei av det her. Nei, vi må ha litt mer normale møter nå. Vi har litt normale møter. Vi liker det her at vi skal få litt orden på ting. Fordi at Gud er tross alt en ordensgud. Hva slags orden snakker vi om? Guds type orden eller menneskelig orden? Vil du tilbake til normalen, sa du? Jeg har ikke lyst til, jeg vil inn i Guds normal. Jeg er inn i Guds normal, der hvor mennesker blir helbredet, der hvor mennesker blir satt i frihet, der hvor Gud selv taler til menneskene, der hvor den hellige ånd flyter sånn at mennesker får lov å oppleve at Jesus faktisk lever, ikke bare er en teori eller en teologi eller en religion. Jeg vil dit. Jeg vil til Guds normal. Guds normal er at mennesker får bønnesvar. Guds normal er at mennesker faller på sine knær og sier Jesus, hjelp meg. Guds normal er at mennesker blir frelst. At mennesker legger fra seg det de har holdt på med som har ødelagt dem opp igjennom, som er ting som har vært skadelig, og bare vender seg til Gud. Jeg vil ha sånn normal, ja. Så ja, du skjønner, gjennomgangsordet er normal. Jeg har kaffe også. Ja, for deg som har kommet på underveis, så snakker jeg om det, og at folk maser om at de vil tilbake til det normale. Veldig mye av kirkefolket er sånn at når endelig ting kommer tilbake til normalt, da. Og så dras de tilbake til det at, jeg vil ha det. Er det noe så utrolig godt, det som vi holder på med her egentlig, det som vi har holdt på med frem til nå? Det er Ann-Kristin inne. Hei, her var rosene på plass. Jeg har sagt at vi skal ha nadvær på slutten av denne sendingen her, sånn, så jeg bare gjør seg klar. Men jeg snakker da også om dette med at Guds folk
som ble tatt utifra slaveriet i Egypt. Det tok ikke lange tida før de sa vi vil tilbake til Egypt. Vi vil tilbake til sånn som det var. Vi vil tilbake til det enda det var ille. Så allikevel så er det sånn vi vil tilbake til det. Og det, hei Sara, her har vi Elne, hei. Bare så du vet det, så kommenterer jeg ordentlig etterpå. Svarer skikkelig, for jeg kan ikke svare mens jeg prater sånn egentlig, for da blir det bare så slitsomt for de andre som ikke har stilt spørsmål eller lignende. Men veldig glad dere kommer med innspill. Ok. Guds type normal. Jeg tror at Gud faktisk nå jobber med det. Jeg tror det at det er det som er på Guds hjerte, er rett og slett at han ønsker å innføre sin type standard. Og det er ganske skremmende at vi har alle blitt så, enten du er kristen eller ikke, da, så har vi blitt så desperate. Jeg vil gjøre hva som helst for å komme tilbake til normalen. Og vi er villige til å gjøre det på den måten at vi er villige til å gi slipp på friheten vår. Vi er villige, liksom, uansett hva dere sier, bare vi kan få lov å komme tilbake til normalen, så gir jeg slipp på friheten min, jeg gir slipp på ytringsfriheten min, jeg gir slipp på mine rettigheter som en norsk borger, jeg gir slipp på demokratiet, jeg gir slipp på alt mulig rart. Og det er litt sånn, hvor fort vi slipper tak det som er viktig, det som folk faktisk har kjempet for at vi skal ha, menneskerettigheter og så videre, hvor fort vi gir slipp på det i desperasjon for å komme tilbake til det som er trygt og kjent, selv om det ikke er bra. Selv denne hverdagen man er i nå, så veldig mange, de er i tidsklemma, de har ikke tid til noen ting, de er selvopptatte, de jager etter det nye, de jager etter den perfekte kroppen, de jager etter den perfekte sveisen, de følger flokken, alle skal ha, da denne her klippen med denne her hanekammen, holdt jeg på å si, det var jo ikke det da, alle skulle skjeve på siden, og så skulle det være hår oppe på toppen, ja, da skulle alle ha det, og så skulle alle, så mannfolka, ikke sant, så skulle det være ikke populært med bart og skjegg lenger, da skulle ingen ha det, og så skulle alle ha bart, og så skulle alle nå for tiden, skal det alle ha skjegg, og det er liksom, vi følger alle slags trender, og vi styrer, vi tenker jo ikke selv, vi, på en måte det der med hva slags normal er det vi er i, det er normalt å henge ut folk på Facebook, det er normalt å kjefte og smelle, det er normalt for Guds folk å kritisere og tråkke ned på andre mennesker, det er normalt, nei takk, jeg vil ha Guds type normal fremover nå, jeg tror Gud driver om justerer oss. I Bibelen så står det også om da Jesus døde på korset, ikke sant, og sto opp igjen. Så står det i Johannes, så står det at Peter og gutta, de gikk ut for å fiske. De gikk tilbake til det som var kjent. De gikk tilbake til det som de hadde holdt på med fra før. Ja. Nei, ja. Vår normal nå har vært i 3 år at vi har gått med Jesus og sett tegn under og mirakler. Men, nei, vi går tilbake til det som var trygt ved. For nå endret det seg. Nå skjedde det noe som gjorde at det endret seg, så da går vi tilbake til å fiske igjen. Vi går tilbake til å gjøre det vi hadde gjort. Men du vet at det ble ikke det samme. Det vil aldri bli det samme å gå tilbake til der hvor du har vært. Det er meningen at et menneske skal gå fremover. Det er meningen at vi skal inn i det som Gud holder på med. Vi skal inn og vi skal videre. Det er ikke meningen at du skal stå stille i det du har vært i. Peter og gutta de gikk tilbake til fiskebåten og begynte med det de hadde holdt på med for alltid. Liksom. Ja, er det gærent å fiske? Nei. Men hvor fort vi løper tilbake til det som er trygt og det som er kjent. Uansett, og kan du si... Den tilstanden som Peter var i da Jesus fant han først, opprinnelig, Peter og Johannes og dem, var det at han ikke fikk noe fisk. Så jeg vet ikke hvorfor han ville tilbake dit, til det punktet med det å få noe fisk. Når han var i en tilstand hvor alt var håpløst, han fikk ikke noe fisk, han hadde ikke de resultatene han ønsket. Han hadde vært ute og fisket hele natten, og det var ikke noe fisk å få. Og så endret det seg, og deres nye normal var faktisk det å gå med Jesus. Og så forsvinner Jesus. Og det er jo sånn, hva gjør vi da?
Nei, da går vi tilbake til der at vi ikke får fisk igjen da. Hvorfor higer vi så fælt å gå tilbake til det som en gang var? Tror vi at det er den tilstanden vi skal være i? Gud han førte folket ut fra Egypt. Og gjennom ørkenen. 40 år med sutring og klaging. Nei, vi vil ikke ha det. Vi vil ikke der. Vi vil tilbake til det. Vi vil ha det hvis vi bare hadde det. Hvorfor førte du oss hit? La oss få lov. Altså, det er sånne ting. Altså, i stedet for nå å stå imot det som Gud holder på med, så kanskje tenker jeg, ok, Gud, vis oss hva er din normal? For den har vi i Bibelen. Hans normal, den står skrivende i Bibelen. Normalen når det gjelder når Gud får lov å regjere, det står det at vi skal utbre Guds rike. Vi skal forkynne Guds rike. Vi skal si at hans rike er kommet nær. Hvordan er hans rike da? Vi skal utbre det. Det er normalen. Så hvis du lengter etter å komme tilbake til det normale, kom tilbake til hva Bibelen sier da, om hvordan Gud er, og hvordan vi som Guds folk skal være. For vi er ikke av denne verden, vi er ikke egentlig på en måte, altså vi hører ikke til her, altså hjemlandet våres, det er i himmelen, det er vårt rike. Vi vil alltid føle oss som utlendinger her, fordi at vi tilhører Guds familie, Guds rike. Og det å tilpasse seg til menneskers normal, og la det komme inn i kirka og inn i våre liv. Jeg tenker en del på det, at jeg har lyst til at Guds type normal skal være vår type normal. Vi glemmer så fort hvordan det egentlig var. Det er et uttrykk jeg har nevnt før at jeg har sett på denne serien The Chosen. Det er da også en app som du kan laste ned. Det er det enkleste som heter The Chosen, og som er bildet av en kjekk mann på utsida. Og der kan du se episoder, 8 episoder, første sesong av The Chosen. Og det er da ifra de folka som var rundt Jesus da. De menneskene som Jesus møtte på veien, og hvordan livet deres forandret seg når de møtte ham. Og på et tidspunkt her så er det et uttrykk hvor Peter han blir sånn der, ja, men vi har aldri gjort sånn, det er ikke sånn det skal gjøres. Han begynner liksom å protestere på det at ting endrer seg. Og så er jo dette da en engelsk serie. Så et eller annet med at han sier noe sånn her, alt er forandret, så sier Jesus, han sier, get used to different. Altså, bli vant til forandring. Bli vant til at ting ikke er sånn som de alltid har vært. Bli vant til det. Og det betyr igjen, da er vi formbare. Da kan Gud danne og forme oss sånn som han vil. Da er vi i dette karet i pottemakerens hånd som formes og dannes for en tid som denne. For dette som foregår nå. Jeg har ikke lyst til å være tilbake til et kar som var sprekt og ødelagt og slitent og ting. Jeg har lyst til å være der hos pottemakeren og på en måte get used to difference. Jeg vet ikke om han former oss om til et helt annet type kar, men det må være så som han vil. Vi må være formbare i denne tida her. Og jeg har lyst til å, vi snakker om for deg som er litt sånn intern, ny vin i nye skinnsekker og så videre sånn. Så kanskje Gud må få lov til å strekke oss og fylle oss med sin nye vin. Altså for denne tida som er nå, den normalen som vi går inn i nå. Og det virker som det mest normale akkurat i denne tidsepoken, akkurat her per disse datoene vi står i nå. Det normale er at alle forkynnere skriker om dommedag og verdens undergang, og alle som elsker å lese åpenbaringen og alt dette her, de nå skriker og rister og skremmer vettet av både den ene og den andre. Ja, hoppsi, om vi skulle være i de siste tider, da, la oss si det da, og så, du trenger ikke å være redd for det, altså om det skulle være så,
Jeg tror faktisk det litt igjen da. Men jeg tror Gud forbereder oss nå på det faktisk at han gir oss en ny type normal. Jeg tror det på det som det står at i de siste dager skal Gud utgyde av sin ånd over alt kjød. Alt kjød, det betyr ikke bare de kristne. Det betyr over alt kjød. Det betyr at Gud vil berøre alle de menneskene som du har bedt for. Gud vil berøre de menneskene som er rundt på pubber og barer og på biblioteker og på overalt. Guds ånd vil, altså det vil komme en utgivelse av Guds ånd som vi aldri noensinne, vi har bare sett dråper av det. Men jeg tror denne vil komme først. Så alle får muligheten til å bli berørt av Guds kraft og si ja eller nei til Guds kall. Og så kan du være enig eller ikke enig. Men jeg tenker, ja, hva så om vi i de siste dager? Det står jo det. I de siste dager, i de dagene, så skal Gud utgyde av sin ånd over alt kjød. Og det står mye mer om det der. Og jeg tenker, ja, la oss prekke det da. La det være vår endetidsteologi. At det kommer til å bli en ny normal, hvor Gud utøser alt det han er. Hvor Guds rike kommer nær, hvor det blir Guds realiteter som treffer denne her jordkloden vår. Det er endetidsforkynnelse det. Det liker jeg. Ikke til dom, men til faktisk at alle mennesker skal få en berøring av himmelen og få lov til å få et reelt valg. Ja, Marianne skriver at mange som er redde for det ukjente. Ja. Men ikke vi. Det er mange, altså selv det ukjente, selv om det er bra, så tviholder vi på det som har vært. Jeg skjønner ikke egentlig hvorfor vi er skrudd sammen sånn, men vi er noen mennesker da. Det er sånn det er. Og hele Bibelen har vært der at folk ønsker liksom, de vil ha tilbake til normalen, tilbake til normalen, tilbake til normalen. Vet du hva? Jeg har ikke lyst til at normalen skal være tomme benkerader. Jeg har ikke lyst til at normalen skal være lokaler som stenges. Jeg får stadig rapporter om at nei, nå legger de ned, nå selger de bedehuset til høystbydende. Nå har de lagt ned der. Der er det splittelse, der er det strid. Ja, kan man si det på direkten? Ja, men vet du, det er faktisk sannheten, det er fakta. Innad iblant mange av Guds folk så er det splittelse og stridigheter og kaos. Og det på en måte vil vi løfte på skuldrene at ja, det er normalen. Det at folk går bort fra Jesus, ja, er normalen. Det at folk sulter ihjel, at det er millioner på millioner som sulter ihjel ukentlig, årlig, altså jeg tør ikke å tenke på alle tallene, ja, vi rister på huet, ja, uff, av meg, ja, så fælt. Det at vi leser nyhetsoppslag, ja, nå er det knivstikking der, og en mann som har drept sønnen sin, og overgrep der, ja, det er normalen. Vi blir jo, det skal da aldri være normalt. At vi bare scroller nyhetsoverskrifter og sier, ja, uff, nei, så fælt, nei. Så mange arbeidsledige, ja, nei, det er fælt, ja. Nei, og nå er den syk, og nei. At vi har denne, altså, jeg sier jo ikke at du har det, men jeg ser det er jo en trend som er, og så tenker jeg, vil du tilbake til det? Nei, takk. Jeg vil ikke tilbake til det, hei. Jeg håper ikke du vil det heller. Det er, jeg vil ha Guds normal. Der Guds ord igjen har høy standard. Der Guds frykt og hellighet og renhet faktisk er ord som man ikke sier i sarkasme, men som faktisk er noe som holdes høyt. Jeg vil tilbake til der hvor vi berører hverandre med Guds kjærlighet. Der hvor vi kappes om å hedre hverandre. Der hvor vi løfter hverandre opp. Der hvor lederskap er å være å bøye seg ned og tjene andre mennesker. Tjenende lederskap. Sånn som Jesus som vasket disiplenes føtter. Der hvor den som vil være stor iblant dere skal være liten. Jeg vil tilbake til Guds normal. Der hvor de sier, se hvor de elsker hverandre. Jeg vil tilbake, eller kanskje det blir feil å si tilbake. Kanskje heller til å si fram til. Guds normal. Jeg vil fram til Guds normal. Der hvor det er normalt at vi elsker hverandre. Der hvor det er normalt at vi løfter og tar vare på hverandre. Der hvor det er normalen vår. Så
Ja, jeg blir litt forventningsfull. For jeg tror det at dette med at hele verden er på en måte satt på pause nå, da. Så verden vil ikke bli den samme. Og jeg har ikke lyst til å bli den samme heller. Jeg har ikke lyst til at kirka skal være den samme. Jeg har ikke lyst til at det skal være sånn at liksom, ja, kommer jeg ikke i dag, så kommer jeg i morgen. Jeg har ikke lyst til at det skal være, liksom, ja, vi synger den sangen, for vi pleier, den synes jeg er så fin, og så synger vi den sangen. Og, ja, og så har vi dette, og så har vi våre tradisjoner, og så har vi våre greier. Jeg har ikke lyst til det. Jeg har lyst til at Guds menighet skal reise seg og være normale. Å være Guds type normale, det har jeg lyst til. Nei, nå har jeg banket denne spikeren inn, for så mange sier at nå skjønner du. Hvis du ikke har fått vært med fra begynnelsen, så har du sikkert lurer på, ja, verden hva jeg snakker om. Men det får ikke hjelpe. Jeg ser det er flere som kommenterer her. Vi har til og med Molika fra Uganda. God bless you! Han skjønner ikke norsk, men han skjønner faktisk mye mer enn vi tror. Så som jeg sa, 2 minutter før sending så fikk jeg spørsmål om ikke vi kunne ha nadvær på slutten. Og jeg tenker vi skal ha det. Så hvis du har lyst til å være med på nadvær i all sin enkelhet og skjønnhet, så skal vi dele nadværen nå før jeg avslutter denne sendingen. Jeg selv har veldig enkelt, jeg har en sånn, det er nok tidligere snapseglass, som har endelig kommet til nytte på det de skal være til nytte på. Og så har jeg en liten bit med brød. Og så hvis du har lyst til å være med på det, så kan du være med på det. Det er bare, så som jeg sier, det er ikke nøyaktig hva du bruker, men faktisk det at du, altså hjerteinnstillingen din, hjerteholdningen din i forhold til det. Så hvis du har lyst til, så tar vi nadvær sammen nå. Og det er litt spesielt, liksom, sånn, det som Jesus sa, det at når han satte seg ned med disiplene, så sa han, jeg har lengtet inderlig etter å ha dette måltidet sammen med dere. Jesus lengter inderlig etter det. Og han har sagt også det at så ofte som dere kommer sammen, og nå er vi jo sammen her da, så ofte som dere kommer sammen, gjør dette til minne om meg. Nå må jeg bare finne frem, nå blar jeg frem til 1. Korinterbrevet, fordi at jeg kan ikke ha en lang utlegning om akkurat det her. Det er noen som mener at vi kan ikke gjøre det så enkelt. Jeg tror det er meningen vi skal gjøre det så enkelt. Vi har gjort evangeliet alt for komplisert. Jeg tror hensikten med nadverden er faktisk å minnes at Jesus, han valgte å gi sitt liv for oss, og sette oss i frihet, og at vi er faktisk paktsfolk. Så nå har jeg finnet frem 1. Korinterne 11. Og hvis du er med, så gjør vi dette sammen. Så leser jeg, og så skal vi først ta brødet, og så etterpå så tar vi da vinen. Og noen bruker vann, noen bruker saft, noen bruker juice. Altså, ta det du har, for det er ikke disse tingene som er ekstremt viktige. Det viktige er at det innholdet i grunnen til at vi gjør det. Så jeg kremte litt, men da er jeg i 1. Korinterne 11, og så leser jeg i Jesu navn. Paulus skriver, for jeg har mottatt fra Herren det som jeg også har overgitt til dere av Herren Jesus den natten da han ble forrådt. Herren Jesus den natten han ble forrådt, tok et brød, takket og brøt det og sa, dette er mitt legeme som er for dere. Gjør dette til minne om meg. Likeså tok han også begeret etter aftensmåltid og sa, dette begeret er den nye pakt i mitt blod. Gjør dette så ofte som dere drikker av det til minne om meg. For så ofte som dere eter dette brødet og drikker av dette begeret, forkynner dere Herrens død inntil han kommer. Jeg stopper der, det står litt om å ta dette verdig eller uverdig og sånn. Jeg anbefaler at du leser det selv. Hvis du har noe som du kjenner at den hellige ånd minner deg på, at du kanskje har utilgivelighet i deg, hvis du har, kanskje du er både bitter og ting og tang, eller hvis det er noe som du trenger virkelig å gjøre opp med folk, hvis du, jeg tror det er en av de tingene jeg bare har lyst til å ta opp, hvor det står i Fader vår,
om dette med at dette med tilgivelse. Det er viktig å ikke ikke holde tilbake tilgivelse fra mennesker. Fordi at det faktisk så er det så dramatisk at hvis du gjør det, så egentlig fornekter du Guds gave. Du fornekter korsets kraft. Du fornekter egentlig at Jesus ble korsfestet. For der tilga han all verdens synd. Så det er veldig alvorlig egentlig hvis man insisterer på at man ikke ønsker å tilgi. Da kan ikke korsets kraft virke med full styrke. Og pakta virker ikke med full styrke i våre liv. Så det er en av de tingene som Gud virkelig setter foten ned på, at vi må tilgi. Tilgi våre fiender, tilgi de som har gjort oss vondt, tilgi. Hvis det er noen som har kritisert deg på Facebook, hvis det er noen som har tatt tilgi. Så gjør du det for deg selv, sånn enkelt og greit, og så tar vi denne nadveien. Og hvis det er noen du trenger å ringe eller noe, så gjør det etterpå. Gi Gud et løfte om at dette skal du rydde opp i, og så tar vi nadveien sammen, for du er verdig til å ta den, fordi Jesus, han ga dette som en sånn, han sa, så ofte dere kommer sammen. Ikke så ofte du er perfekt, for det kommer du aldri til å være. Så da tar vi brød, og så tar vi det sammen. I Jesu Kristi navn, så bare takker jeg deg, Jesus, for at du ga ditt kropp, din kropp, ditt legeme, ditt alt, for at vi skulle bli fri, at vi skulle bli helbredet, for at vi skulle få kraft, at vi skulle få det du har. Så Jesus, i og med at vi tar det her nå, så blir det du i oss, og vi i deg. Og så bare smelter vi sammen med deg, Jesus. Så tar vi det sammen. Jesu navn. Amen. Jeg kråser litt. Takk, Jesus. Jesus, takk for at du ga ditt blod. Du ga ditt blod for oss. Og takk, Jesus, at du sjekka ikke hvem som var på innsida av døra. Når blodet ble dekket, så var det så at det holdt. Når dødsengelen skulle gå forbi, så sjekka han ikke de som var på innsida. Han sjekka bare om det var i orden, dette med blodet. Så i Jesu Kristi navn så bare erklærer jeg at Jesu Kristi blod er vår kraft, vår styrke, vår forløsning. Og det er det blodet som kjøpte oss fri ifra all ondskap, all forbannelse, alle plager. Vi tar det imot. Takk, Jesus, at du døde for oss, at du ga hver siste blodstråpe for at det skulle være nok for oss for tid og evighet. Jesu Kristi navn. Dette er Jesu blod. Hvis du tok det her sammen med meg nå, så skal du vite det at uansett om du føler deg verdig eller ikke verdig, så er det kun en som egentlig er det, og det er Jesus. Og hans standard, det er den vi strekker oss etter. Men Jesus sa vi skulle gjøre det til minne om han, for å bare si, dette tror jeg på. Det finnes ikke noe frelse i nadvær, det er noen som forkynner det. Men det er mulig å ha det som en frelsesbekjennelse. Altså, hvis du ikke har sagt høyt til Jesus eller til noen andre rundt deg at dette tror jeg på, så er det en bekjennelse i seg selv når man går til nadvær. Derfor er det alvorlig. Du bekjenner at du tror at Jesus Kristus døde for deg og sto opp for deg, og at han lever i dag. Du tror på alt det som Gud har gjort gjennom Jesus Kristus. Og du tror på den levende Gud, du tror på Fader, Sønn og Hellig Ånd. Det er det du bekjenner høyt og tydelig for makter og myndigheter. Og du bekjenner også at du er et Guds barn med alle rettigheter og det med det som hører til. Så det er masse i en nadvær. Det er ikke bare å gå og bøye kne og ting. Og det handler ikke om noe type sånn skriftegreier eller noe som helst. Det handler om at vi sier, Jesus, jeg tilhører deg, og du tilhører meg. Punktum. Og det skal vi gjøre så ofte som vi kommer sammen. Så egentlig så ofte som vi kommer sammen, det vi har redusert det. Kanskje det heller også burde være normalen. Kanskje det er en Guds nye normal. Eller, ja. At
Så ofte som vi kommer sammen, så deler vi nadverden. For det har vært normalt at det blir gjort en gang i måneden, eller at det utsettes. Det har blitt normalt at noen steder tar det bare en gang i året. Skal vi ha den normalen, eller skal vi ha Guds type normal? Så ofte som vi kommer sammen, så delte de dette nadverdsmåltidet. Hellig er det, rett og slett. Ja, nå har jeg gått. Oi, nå ble det faktisk 3 kvarter igjen. Det skal liksom bare være en halvtime, men du vet at det... Ja, men tusen takk for at dere er med og følger. Hvis du synes dette var delbart, del det gjerne. For jeg vet, det forrige sendingen så var det mange mennesker som så på det både 2, 3 og 4 dager etterpå. Og det var veldig, veldig bra at folk hadde tilgang på det. Og så skal jeg passe på å si, jeg var noen som sa til meg at Solfrid, kan du ikke ha VIPS-nummeret ditt fremme, eller kan du ikke liksom et eller annet sånn at vi kan velsigne det du står i og gjør, og så videre sånn. Og så tenker jeg det at jeg har ikke lyst til å drive og be om noe som helst. Noen av dere har vært veldig snille og velsignet meg underveis, men ikke gjør det av plikt eller noe som helst. Ikke gjør det annet. Hvis Gud sier til deg, at det er rett at du skal velsigne det som jeg står i. Men ikke kjenn deg noe på en måte forpliktet eller presset på noe som helst vis. Så hvis du trenger noe type VIPS eller diverse sånne ting, så står det faktisk på hjemmesiden min, som er solfridjepsen.no. Eller så går det an å ta kontakt med meg i inboxen. Men som sagt, kjenn deg helt fri. Jeg har ikke tenkt å legge ut VIPS-nummer og kontonummer og alt dette greiene her. Sånn. Jeg tror faktisk at Guds folk hører fra Gud. Det er normalen, rett og slett. Så du som er der, som virkelig kjenner på kanskje både frustrasjon og ensomhet og alt mulig rart, bare vite at Jesus, han er nærmere enn du tror. Og det kommer til å fortsette å være din nye normal, når ikke du lener deg på alle omstendigheter, men du lener deg på han. Nå begynner jeg å preke igjen, det skal jeg ikke. Nå har jeg gått over tida mi. Så Gud velsigne deg rikelig. Og så ses vi. Jeg har en ny sending på søndag 5:00. Og så, som sagt, del gjerne med de du har rundt deg. Og ja, bare vær velsignet. Nå skal jeg lese kommentarene. Og så skal jeg komme meg ut i dagen. Må du finne noen å velsigne. Finne noen å be for. Finne noen å ringe. Finne noen å... bare være normal sammen med. Ok, da må jeg avslutte. Det er ikke lett, men jeg savner dere alle sammen da. Men snart, vi ses snart. Yes, ha det!